Freide. Hallo alle sammen. Vi skal være deres konferansierer i dag. Og det synes vi er fett fordi... Vi kan hjelpe å fremme kulturen i vår fylke og hjelpe ungdommen å vise seg frem. Jeg tror Mia underdriver litt her, for, eller er rett beskjeden, fordi at den egentlige grunnen er jo at vi elsker oppmerksomhet og at folk ser på oss. Jeg er fra Kjøllefjord. Og jeg er fra Karasjok. Og det her er selveste Mats Robert. Og det her er den blendende vakre Mia. Men før vi begynner, så tenkte vi å ta litt praktisk informasjon. Selv om dere sikkert har hørt den mange ganger før. Mobiltelefoner må være avslått eller lydløs. Og hvis dere skal ut, så må dere gjøre det mens vi har sceneskiftet, eller konferansierende snakket. Toaletter finnes ute i gangen og ned trappa. Og Mia er jo ikke det eneste kunstverket på UKM i år. Vi har en utstilling som står, hvis dere går ut i gangen og følger skiltene, så finner dere den. Mens kinoen som viser UKM-filmene, finner dere i Glassgata, rett over Grey Green Room.